Hei. I dag skal jeg vise hvordan jeg kan bruke et multimeter. Et multimeter har ulike innstillinger. Her borte så ser vi ohm-tegnet. Det vil si at du har fra 200 ohm til, opp til 20 megaohm. Opp til 200 ohm, det den som en kanskje bruker mest. En kort ledning, den har liten motstand, mens en lang ledning har veldig stor motstand, så da kommer du opp i megaohm. Her borte så ligger du på opp til 20 volt likespenning, opp til 200 volt likespenning og 500 volt likespenning. Altså likespenning er samme som på batteri. Og her nede, da har du på spenning med veksel. Opp til 200 volt og opp til 500 volt vekselspenning. Samme hvis du skal måle på hus. Og når jeg skal måle disse tingene da, så må en bruke disse pinnene. Og den røde plasserer en på i midten, og den svarte alltid på kom. Nå kan en bruke instrumentet. Her er lys på instrumentet, slå av og på. Og så har du hold. Hvis jeg holder inne holden, så blåser jeg måleresultatet. Så når jeg slår i sammen, så kan jeg holde, så slipper en å måle meg. Da har du låst. Ja, hvis det vekslende og litt varierende måling, så kan du låse det. Hva er det? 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 Hva er det?